Jeg heter Ingrid Hansen. Jeg er utdannet sivilingeniør i romfysikk og jobber på Andøya Space. Og nå er jeg med på å etablere spaceporten vår, som skal gjøre at vi kan skyte opp små satellitter fra Andøya. Jeg var også heldig at jeg fikk oppleve en del kurs hos Andøya Space når jeg gikk på videregående. Så jeg fikk jo sett hva de holdt på med der, og syntes det var veldig spennende. Så har jeg alltid vært glad i realfag. Så matte og fysikk var favorittfagene på videregående da. Så når de da hadde det studiet i Tromsø som både hadde samarbeid med Andøya, at man kunne komme nedover dit på camper og få være med og skyte studentraketter, og også var såpass nært heimtraktene at man ikke trengte å flytte så langt, da var det perfekt. Jeg skulle egentlig bli historielærer, og så fant jeg ut at det var kanskje ikke helt det jeg egentlig var interessert i når jeg fikk prøvd meg litt på videregående og fikk oppleve hva man holdt på med på et space center. Så da fant jeg ut at hit vil jeg gå og jobbe, og da er jeg nødt til å ta en utdannelse som gjør at jeg faktisk kan få meg en jobb her. Nå er jeg med i forretningsområdet som heter Andøya Space Orbital, som jobber med å etablere en spaceport hvor vi kan skyte opp småsatellitter fra Andøya. Som jo er noe nytt for Andøya. Vi har jo skutt opp raketter i 60 år snart, men aldri skutt ting inn i bane. Så jeg er så heldig at jeg får være med på å hjelpe til å etablere det. Nå er vi kanskje ikke så flinke å få fram de positive sidene med Nord-Norge. Man hører jo alltid om det dårlige været, eller den dårlige infrastrukturen, eller at det er vanskelig å komme seg imellom. Og så hører man ikke om hvor fantastisk det faktisk er å bo her, og at vi er jo faktisk en sivilisert del av landet. Det er jo ikke sånn at du flytter langt ut i ødemarka. Her finnes både byer, og det finnes mindre plasser hvor man helt fint kan bo og leve et fullverdig liv. Det gjør jo at man ikke trenger å flytte sørover, og klart hvis man som student kan bli værende i Nord-Norge, så kan det jo hende at fristelsen til å bli sørpå vil bli mindre, at man ikke mister så mange som man kanskje ellers ville gjort. Når man først har tatt det steget og flyttet sørover for å studere, så ser jeg jo for meg at det kan være enkelt å bare bli der. Man blir fort etablert og finner kanskje venner og får seg kjæreste eller et eller annet når man er der, og da er det vanskelig å skulle flytte nordover igjen. Mens kan man utdanne seg her, så trenger man ikke å ta med seg røttene og fære til andre deler av landet. Man kan jo selvfølgelig savne, og det kan være kjempeartig å ta seg en helgetur til Oslo når det gikk an, og få oppleve litt andre plasser og få litt andre impulser, men det er ingenting jeg savner med å bo hverken i Risøyhavn eller i Nord-Norge generelt. Jeg synes det er veldig greit å bo på en plass hvor jeg både kjenner naboene og ikke trenger å være redd for at jeg glemte å låse døra når jeg gikk hjemmefra eller sånne ting. At det er litt rolig rundt det. Jeg er ikke noen byperson, så jeg synes Tromsø var mer enn stort nok for meg. Det var aldri noe mål å bli byboer. Sånn helt egentlig så har jeg vel ikke merket så mye til det. Vi har jo hatt mye mer hjemmekontor på jobb selvfølgelig, og bedriften har jo lært ganske mye om hvordan man faktisk kan jobbe uten å være fysisk til stede. Så også når pandemien er over, så vil jo både hjemmekontor og mer bruk av digitale møter i stedet for reise være naturlig å fortsette med. Men livet ellers har egentlig vært ganske greit. Vi har jo vært skjermet for de største smittetallene her, og sånn sett ikke hatt så veldig kraftige ekstra restriksjoner. Vi er i en ganske tøff situasjon økonomisk i kommunen, krevende, men vi prøver å prioritere, så vi har nå etablert et selskap som heter Andøya Teknologipark. Det er for å være med og ta hånd om disse spin-offene og de mulighetene som kommer rundt dette med etablering av Andøya Space Orbital. Men det som liksom er min klare melding, det er at Stortinget eller nasjonale myndigheter kan ikke forvente at Andøya kommune eller det selskapet som vi etablerer som heter Andøya Teknologipark eller Andøya Space skal ta kostnadene med ombygging av fylkesveier eller andre ting, eller legge til rette for at de kan også få etablering inne på Andøya flystasjon i tilknytning til den satellittvirksomheten. Så jeg har forventninger om at nasjonale og regionale infrastruktureiere stiller opp sammen med Andøya kommune i denne etableringen og oppbyggingen som nå er i ferd med å skje. Så det har jeg en klar forventning.
Vi jo på toppen av verdiskapning i Norge, liksom. Det mellom 700-800 millioner vi bidrar til AS Norge. Og vi vil jo, selv med den logistikkutfordringen vi har i dag, så klarer vi å gjøre det. Så det jo egentlig bare litt sånn, ja, men gi oss de riktige mulighetene, de riktige forutsetningene, så skal vi virkelig vise hva vi god for. Det vanskelig å få hus. Altså når du skal komme til en plass, Røst har gjort veldig mye rett med tanke på det her med at man tilbyr gratis barnehageplass for unger under 2 år. Og man har de beste lærlingelønnene i landet. Men så det noe med at det et helhetsbilde. Du må ha en plass, og når du kommer utover så må du først vite om plassen, og du må vite hva du skal gjøre, du må ha et arbeid, du må ha en plass å bo, og du må kunne ha et liv rundt. Så det et veldig sammensatt bilde. Men Næringsforeningen og kommunen jobber i hvert fall nå veldig aktivt med å få etablert parken og tiltrekke oss. Og på en måte røstværinger som har flyttet fra øya, at de kan se at de har muligheten til å være her ute. Mer enn bare en fin sommersdag, liksom, og en kort periode, men da at man kan ha et virke også her. Og det en ting koronaen har vist oss, så det jo det at et arbeid kan man gjøre fra hvor som helst, så lenge man villig til å jobbe digitalt. Du har akkurat sett en ny episode av The High North Tour 2021. En reportasjereise i Arktis og nordområdene. På jakt etter historier fra nord. Mitt navn Arne O. Holm, sjefredaktør i highnorthnews.com.